De som hadde sittet 2 måneder i skjul i bunkerser, og hvor hver dag hadde vært en kamp for å overleve. En av de sa at dette var som å være i en skrekkfilm, det bare ikke var mulig å skru av. Og da jeg spurte om han følte seg trygg når vi var der med Røde Kors-vesten, selv om det var i en teltleir omringet av militært personell, så sa han at ja, altså, i tankene mine så skjønner jeg at jeg burde være trygg, men kroppen min er bare ikke trygg ennå. Det tar lang tid før kroppen min kommer til å føle seg trygg. Og først så må partene i konflikten bli enige om en avtale for hvordan det skal gjøres. Så partene må snakke sammen. Og Røde Kors og FN snakker med begge partene og blir med i det praktiske for å sikre at en sånn evakuering skjer etter humanitære prinsipper. Så vi er først og fremst til stede for å hjelpe og for å være en garantist for at det er trygt for de sivile som vil evakueres. Da avtalen var i havn, så dro vi av gårde totalt 13 personer, både altså fra Røde Kors og fra FN, med 5 biler. Og mellom disse bilene så hadde vi en konvoi på 50 busser og 20 ambulanser. Og vi hadde følge da av ukrainsk politi fram til Ingenmannsland, men gjennom Ingenmannsland var vi alene, og så ble vi eskortert av russisk militære på russisk side. Og hele denne turen tok 2 dager ned til Mariupol. Og det er vanskelige forhold. Vi hadde busser som måtte trekkes ut av gjørme, som satt fast i gjørme. Vi hadde en buss som punkterte, vi hadde buss med motorstopp som måtte taues. Underveis må vi overnatte, så vi overnattet på barneskole, på gulv i klasserom. Og man må improvisere underveis og sørge for at alle kommer fram og at ingen blir etterlatt i et område hvor de ikke er trygge. Den viktigste jobben er å være der, rett og slett. Det er å være synlig og være trygge og stå trygt som en nøytral part mellom partene for å garantere enkeltpersoner og de sivile som trenger hjelp. Så tilstedeværelse er faktisk det aller viktigste.